I denne podcasten snakker vi med de fremste virksomhetene I Norge på teknologi, digitalisering og transformasjon. Hva skal til for å lykkes, og hvordan går man frem? Du lytter til Teknologi og mennesker, en podcast av Atea og Oslo Business Forum. Hei der, nå stikker vi innom med en liten bonusepisode. Velkommen til podcasten Teknologi og mennesker. Mitt navn Christian Brostad, og jeg jobber til daglig I IT-selskapet Atea. I denne episoden skal vi snakke om et høyteknologisk insektshotell som har flyttet inn på Botanisk hage. Det har fått nøye navnet Tøyen B&B, og et samarbeid mellom Naturhistorisk museum, Atea og IBM. Tidligere I år så kom rapporten The Global Risk Report 2023, og den beskriver de største truslene vi står overfor de nærmeste 10 årene. Et av disse tap av biologisk mangfold. Biologisk mangfold et begrep som omfatter alle mulige livsformer på jorda, og vi snakker om millioner av planter, dyr og mikroorganismer, arvestoffet deres og samspillet de en del av. Antall arter som lever på kloden blir redusert I et høyt tempo. Så, hvordan kan et insektshotell bidra til kunnskapsutvikling slik at vi kan ta bedre vare på insektene, og hvilken rolle spiller teknologi for å løse de utfordringene vi står overfor? Ukens panel jeg veldig fornøyd med, for å si det sånn. Det Halvard Elven, som insektsforsker ved Naturhistorisk museum, Bjørn Hegle, rådgiver IOT I Atea, og så har vi Lars Nordbryn, som seniorarkitekt I IBM. Velkommen til dere. Aller først, Halvard, jeg ser på deg. Det står jo, når jeg leser disse rapportene, da, så man blir litt depressiv, fordi det går nedover med antall arter. Hvordan situasjonen I Norge egentlig? Den positiv og negativ. Den positiv I den forstand at det står bedre til med naturen I Norge enn I veldig mange andre deler av verden, inkludert mesteparten av resten av Europa. Men det står ikke bra til. Relativt stor andel av de norske dyr og plantene som på rødlista, den prosenten, den bare øker for hver gang det kommer en ny versjon av rødlista. Og vi har praktisk talt ikke noe natur I Norge som ikke sterkt påvirket av oss mennesker I negativ retning på en eller annen måte, dessverre. Det gjelder jo da også I veldig stor grad insektene. Mm. Hvor klar over du om dette problemet, Lars? Det snakkes ikke så mye om. Jeg nok klar over det, men spørsmålet liksom hvor mye man føler at man blir preget av det. Og det kanskje der problemet at vi blir ikke preget av det før det for sent. Derfor så det viktig å ha oppmerksomheten på det mens det fortsatt advarsler og ikke krise. Og det jo også et interessant område I kraft av at dette handler jo om data, ikke sant? Det handler jo om statistikk, oversikter, og at man kan begynne å bruke disse tallene til å gi oss gode råd til hva vi skal gjøre videre. Mm. Så sånn sett, for å være menneske så det interessant, og som dataperson så det også veldig interessant. Mm. Vi kommer litt tilbake til teknologien senere, men Halvard, hvis vi ikke klarer å stoppe den utviklingen, hva liksom de verste scenariene her? Hva det som kan skje? Altså, det som på en måte skrekkscenario, det jo at man får en fullstendig økologisk kollaps. At de viktige tjenestene I naturen som vi avhengige av slutter å fungere. Naturen leverer ikke lenger, og vi jo avhengige av naturen for absolutt alt vi trenger for å leve til syvende og sist. Lufta vi puster og vannet, vi drikker og maten, vi spiser, alt krever at naturen fungerer. Det skrekkscenario, men... Jeg jo biolog. Det ligger I naturens sak at jeg tar naturens side litt grann, og artenes side. Jeg ser jo også på enkeltartene som uavhengig av om de viktige for vår overlevelse, så har de en verdi I seg selv. Og da har jeg sett at omtrent alle artene I tilbakegang på grunn av oss, og mange I ferd med å dø ut på grunn av oss. Det trist om det så ikke råker ved vår overlevelse sånn direkte. Mm. Og det mye å si for matproduksjon og... Alle har vel lest boka Bienes historie? Nei. Har du ikke lest den? Nei, jeg har ikke lest den. Har dere lest den? Jeg har ikke lest den. Nei? Nei, ingen, lest den. Bare jeg som har lest den. Det fint, jeg har sett kort resumé. Ja, det kan vi ta en annen gang, men den tegner jo litt sånn røft bilde av hva som skjer når pollinatorene og alt det der forsvinner, da, som knyttet til matproduksjon. Mm. For det jo det folk har innsett I senere år, hvor viktig insektene for oss. Det klart, nerder har jo visst det I 100 år, men at det faktisk har blitt common knowledge, hvor viktig insektene for vår matproduksjon gjennom pollinatorene. Derfor så det jo også veldig sterkt fokus på pollinatorer nå.
som är väldigt bra. Och lite irriterande för igen så är det oss och vår välfärd som styrer det fokuset på pollinatorer, inte pollinatorer I sig själv. Det driter vi så länge vi får mat. Ja, inte sant. Du kallar dig själv insektoholiker. Eller har du fått den märkelappen? Det blir slängt ut I ett oomtänksamt ögonblick och så har det blivit huskat av vissa personer som inte vill slippa taket där. Ja. Ja, men det är en fin titel. Det är tuffare än min titel, Christian. Man kan väl säga si att insekterna kanske går ut över livet mitt I väl så stor grad som alkoholen går ut över en alkoholikers liv. Ja. Det är en avhängighet och jag vill inte säga si att det går på livskvaliteten för det har ett väldigt bra liv. Men du verden, det tar mycket tid och resurser. Mm. Björn, vad är ditt förhållande till insekter? Kanske lite rart spørsmål, men det är jo det vi snakker om här. Nej, jag har varit intresserad I insekter sedan jag var ganska liten. Har sett mycket på sommarfugler och hade lust att samla de och spänna de upp sånt som du ser på museer och sån typ ting då, men det tog aldrig helt av. Nej. Så det blev lite mer sån teknologi istället då på mig. Så Det nyligen, du har jobbat tätt samman med Halvar också. Jobbat tätt med Halvar, ja. Kommer lite det. Ja. Detta hotellet, det ser ju, det var ju öppning den uken, och det ser ju lite sån fancy ut. Hur var det tänkt, Halvar, när detta hotell var byggt? Det är ju stort, det är massivt, och så är det sexkanta, eller? Inte fyrkanta, men det är många kanter där. Hotellet är sexkanta, och det är lite grann för att folk förbinder sexkantformen med bier. Mm. Det är ju för att honningbiene de har ju såna vokskaker I bolene sina som har sexkanta rom som larvene vokser upp I. Mm. Så det är lite symbolik där. Men mye av tanken bak hotellet, det det andra stora hotellet med på bygget. Vi har ett forskningshotell I Botanisk Hage också, och tanken bak begge är att de ska vara modulära. Hotellet är byggt som en hylla, bokhylla, med da hyller som man kan sätta moduler in I och skifta ut vid behov eller ändra vid behov. Så allt kan vedlikeholdes och byttes ut och ändras på underveis. Mm. Och vad slags insekter är det som flyter in här? Vi såg ju I den uken att det är ganska mycket liv I hotellet, men inte I de hölen som vi övervakar då förlöpigt. Men vad slags insekter är vi snackar om här? Eller vildbier? Man kallar det ofta biohotell och bier är en viktig grupp med hotellgäster men det här andra insekter också som brukar det som är egentligen det flera andra insekter än det bier men det är inte vilka som helst insekter det är någon konkret insektgrupper som brukar hotellet till konkreta ting och det är bier och andra veps som brukar hotellet som reirplats de trenger ett tryggt sted där larverna kan växa upp Och de hullene I hotellet, de tillsvarer de hullrommene som disse insektene bruker I naturen til det samme. De finner et ene hullrom, fyller det med mat, legger egg, murer igjen, og så skal barna vokse opp der. Men det på en måte, ja. Alle insektene som bor I dette hotellet pollinatorer? Nej, ikke alle insektene pollinatorer, men mange av de det. Alle biene det, for bier spiser kun pollen og nektar, det det eneste de spiser. De andra insekterna, de är många av de rovdyr, de matar larverna sina med andra insekter eller edderkopper. Men de vuxna vepsarna må också ha mat för sin egen del och de går ofta på blomster och pollinerar då. Men så är det en del insekter där som inte pollinerar också, men flertalet pollinerar. Du ser ju mure igen hull och sån gör alla inbyggarna då I hotellet liksom eller är det någon som inte mure igen då? Alle de hovedgjestene, de som bruker hotellet til trygt reirsted for larvene sine, de murer igjen, for ellers så blir ikke larvene trygge. Det mange fiender som vil inn og ha tak I disse larvene. Så de må prøve å plugge igjen de hullene etter beste evne, og så vokser larvene opp der inne uten noe mer hjelp fra mor. De har fått den maten de trenger for å vokse opp, og sånn relativt trygge bak den muren som de lager. Men så det da masse andre insekter som parasitter da, som prøver å snike seg inn og få lurt sine egne egg inn I disse reirhullene. Det litt av moro I insekthotellet. Ja. Og det ble jo på litt tull kalt Parasite Hotel da, for det masse drama. Kan du ikke prøve å beskrive liksom, det mord og hva det som skjer, der inne? Og det definitivt mord. Vi har jo da alle disse parasittene, og når jeg sier parasitter så mener jeg som regel andre typer veps. Som har spesialisert seg på snylte på andre vepsearter.
Så de lurer rundt på hotellet og undersøker disse rærhullene, gjerne da mens de I ferd med å bli fylt med mat, før de har blitt plugget igjen. Sniker seg inn I ubevokta rærhull for den vepsen eller bien som provianterer dette hullet. Hun må ut og lete etter mat hele tiden, flyr skytteltrafikk mellom blomster og hullet sitt. Hver gang hun ute og sanker mat på blomster, så det jo fritt frem for parasitten å snike seg inn og legge sitt eget egg. Så håper da parasitten at matmor ikke vil oppdage det egget og etter hvert vil forseile det hullet. Så klekker parasittegget først, og den lille parasittlarven kryper da vanligvis bort og finner egget til den egentlige innbyggeren. Kverker det og har da hele matpakka I cella for seg selv. Ja. Eller den henger seg på verten når den har blitt en larve, bare henger på den og suger blod av den gjennom hele livet dens. Så ofte så gir den da verten et lite forsprang, så verten verslarva spiser seg stor og feit, mens parasitten bare henger på og venter og drøyer den. Men når verslarva har blitt fullvoksen, da setter parasittlarven inn støtet, suger blod av den, og suger den helt tom for blod, så det bare blir et innskrumpet pølseskinn igjen av verslarven. Og en stor og feit parasittlarve. Så neste vår, når det da kommer dyr ut av, eller ut av det hullet, så det parasitten som kommer ut, det ikke verten. Da har det blitt en parasittveps. Spørs om vi må ha sånn alderskontroll på disse videoscenene våre. Ja. Det ganske groteskt, men det livet I et nøtteskall. Det groteskt, det arter lever på bekostning av andre arter. Litt sånn gjøken kanskje, så legger egg I andre reier. Og det egentlig akkurat som gjøken. En av de grupperne man finner på insekthotell, det en vepsegruppe som kalles gullveps. De heter det fordi det utrolig vakre fargen. Det sånn skikkelig metallic, røde og grønne og blå og gullfarger. Ordentlig vakre, men ikke noe populære hos de andre gjestene. For det engelske navnet på gullvepsene, det kukuosp. Mm. Nettopp fordi de sniker seg inn I andres reier og legger egg. Det drama. Det drama, og det det vi vil prøve å fange opp da, i løsningen vår. Så jeg også veldig spent på hvordan de forskjellige artene av vepser og bier setter pris på å bli filmet. For at foreløpig så de I hvert fall nok så generte, så de har jo ikke valgt å bosette seg I noen av disse videoovervåka reirhullene våre. Nei, det har de ikke. Det jo en art jeg har håpet spesielt på en som heter hornmurerbie. Den så vi under lanseringen I går. Den fløy rundt på hele hotellet, bare ikke akkurat I våre hull. Jeg har I mange år prøvd å få den til å bosette seg I sånn plexiglassplate, sånn at jeg kan se hva som skjer inne I hullet. Den aldri ville ta det. Frem til I går. Når jeg kom hjem etter lanseringen I går, da var det en hornmurerbie som hadde flyttet inn I en plexiplate. Så om bare den kunne gjort det på tøyen og ikke på Ellingsråsen, så hadde vi hatt vår første. en ting som du egentlig snakket om tidligere var jo at, fordi I dette hotellet, så det jo også gamle moduler som satt inn. Det sånn at de lukter, at det tryggere for insektene å gå inn I et hull som noen har vært I før? ikke tryggere nødvendigvis, men de må jo finne disse reirhullene. Det ikke så lett I naturen å finne egnet hull å ha larvene sine I. Det de vanligvis bruker, det gamle billeganger I døde ved, eller kanskje hule gresstrå på en eng. Mm. Men de øker jo oddsen hvis de da kan kjenne lukta av at noen har brukt et hull før. Da vet jeg at, ok, her lukter det veps, her lukter det artsfrende. Her finnes nok noen egnet hull I dette området, så da flyr de dit. Mm. Og parasittene jo helt avhengig av lukt. Det sånn de finner vertene sine ved å lukte at, aha, her lukter riktig type veps. Her et hull som det verdt å inspisere. Mm. Vi har jo snakket litt om kameraovervåkning og så videre. Bjørn, kunne ikke du si litt om hva det som av teknologi inni hotellet? Hva det vi har puttet inn der? Ja, når vi begynte prosjektet her, så hadde jo Halvard ganske mange ønsker, og det var jo litt høytsvevende mye av det, kanskje. Neida, det var meget realistiske ønsker. Men vi fikk jo dratt litt ned, og det vi har gjort jo satt inn Raspberry Pi, som en liten enkorts datamaskin, som kan kjøre ganske heftig prosesser. Og så har vi satt inn 8 megapixel kamera. De kan da filme I 4K oppløsning.
Per nå så streamer vi vel i full HD, sånn cirka. Men vi kan da switche over til 4K hvis det skjer noe inne i reiret, sånn at vi får litt bedre bilder og litt bedre kvalitet. Og så har vi en annen Raspberry Pi, som står da med masse sensorer. Vi har 6 forskjellige værstasjoner som måler temperatur og fuktighet ytterst i hotellutkanten, liksom, også midt inni. Og pluss at det er en lyssensor som måler hvor mye lys som kommer på selve hotellet, da. Så vi kan kanskje si noe om hvilke forhold som biene trives best i og flytter inn på hvilken side av hotellet, da. Og det er jo litt av en operasjon, for det, nå nevnte jo du, Lars, pleksiglass. Det må jo, merker insektene pleksiglasset? Påvirker det på noen måte? Ja, det gjør det. De er ikke så glad i pleksiglass som de er i ved. Den er litt for glatt. Det er ikke så lett for dem å feste disse leirveggene eller silkeveggene i de og sånne ting. Mm. Men erfaringsmessig så pleier de å godta det. Det er bare ikke helt sånn de ville ha det, men hvis hullet ellers er fint, så aksepterer de det. Mm. Men det som kanskje er verre er hvis det er lys inne i modulen, for de er jo vant til å ha det mørkt i hullene sine. Hvis de ser lys, så tolker de det som at hullet er ikke tett. Så da vil de ofte prøve å tette. Og hvis det ikke funker, fordi vel, det er jo pleksiglass, og de slipper ikke unna lyset, så kan det ennå at de bare gir opp og finner et annet hull som da er tett. Dette er jo noe av det vi måtte prøver nå fremover også. Det er jo langt fra et ferdig prosjekt. Det er jo et startprosjekt. Og det er jo disse forskjellige forholdene som vi også ønsker å utforske. Vi har plassert flere lyskilder inne i disse videomodulene, og har muligheten til å styre lys. Det kommer vi til å se på. Vi kommer vel også til å se litt forskjellig underveis nå, om vi bytter noen av disse modulene med andre hullstørrelser, for å se om vi appellerer til andre arter. Vi ser på litt forskjellige plasseringer og litt forskjellige type sensorer i dette her, så det er jo et løpende prosjekt hele tiden, og det er egentlig opp til hvem som helst å komme opp med gode ideer på hva vi skal måle og hva vi skal prøve å finne korrelasjoner, da, av tall og bilder og observasjoner. Mm. For alle kameraene, sensorene gir jo data. Og hva er det som skjer med den dataen? Den dataen sendes først og fremst, så sendes den ut så du kan i real time se det på en webside. Så det kan publikum gå inn og se til enhver tid, hva som foregår i hotellet. Men det sendes også opp til en skyplattform med analyseverktøy. Foreløpig nå vil jeg si vi samler data, og så skal vi begynne å gjøre beregninger og sånt noe på det etterpå. Det er jeg veldig spent på, for da kan vi begynne å se mønster som vi kanskje tenkt på. Forholdet mellom hva som skjer i hotellet og hva slags forhold de er eksponert for. Så vi har en dataanalyseplattform som henter sensordata, henter også videodata, så vi fanger fortløpende highlights fra hva som foregår, så vi slipper å se på alle 7 kanalene samtidig. Sparer halvveis for en del timers arbeid. Halvveis er veldig glad for det. Yep. og som jeg sier, dette er starten, da, fordi at vi vet jo egentlig ikke alt vi har tenkt å gjøre med dette her enda. Vi har fortsatt ideene som Halvard introduserte helt i begynnelsen av prosjektet. Kanskje det lar seg gjøre å realisere noen av dem. Kanskje vi ser på andre ting vi har lyst til å måle underveis. Bruk for eksempel ikke lyd til noe forløpig. Det hadde vært interessant å se på. Så egentlig det er nå det starter. Vi har gjort grovarbeidet med å få etablert dette her. Og vi kan si sånn fra et sånt IT-perspektiv at hver enkelt modul er kanskje ikke komplisert i seg selv, men det vi ser i et sånt prosjekt som dette her, så er det mange aktører inne, og det å koble alt sammen, det er da du får liksom alle de bevegelige delene, du skal operasjonalisere det, dette skal jo gå kontinuerlig, det skal ikke liksom må ha tilsyn hele tiden, dette skal gå av seg selv. Dette er komponenter som står ute i naturen i vær og vind. Noen som måtte grave grøfter for å få strøm inn til hotellet. Vi har en skyplattform som vi skal passe på at plutselig ikke blir for dyr. Dette står dels i en cloud-sammenheng, men også dels i universitetet sin infrastruktur. Vi har sikkerhetsperspektiver, ikke sant? Mange sånne elementer i et prosjekt som hver enkelt komponent ser enkel ut. Komplekse løsninger blir gjerne sammensatt av enkle komponenter. Og det har vært mye jobb, Bjørn. Vi hadde jo blant annet noen feilkjøpte sensor, vil jeg si, som hadde litt dårlig kvalitet, som ikke virket til å begynne med, som gjorde at det dro ut en del. Så vi fikk jo på plass noen sensor i siste liten her da, før åpningen. Mm.
Halvar, du har jo bygd disse modulene. Det er ikke første gang du gjør det, men hvordan var den prosessen? Du skal jo liksom merge behovene til insektene, altså de miljøer den liker, og så skal vi jo tilrettelegge for at vi kan samle inn disse dataene. Hvor enkelt har dette vært? Nei, det har vært en relativt kompleks operasjon å lage det hotellet. Det har gått med noen arbeidstimer i snekkerbua på å faktisk snekre alt dette her. Ja. Og det har jo måttet tenke både funksjonalitet og utseende her, for dette hotellet står jo sentralt plassert midt i botanisk hage, hvor man, jeg husker ikke akkurat tallet, men jeg tror det er flere hundre tusen passerende personer hvert eneste år akkurat forbi der hotellet står. Så det må jo se bra ut også. Det må jo være et luft for hagen og ikke, nei. Vi har bevitnet flere aktuelle kjøpere for de neste hotellene du har tenkt å bygge, Alvar. Ja, det bare sette seg i snekkebua. Det var noen som lurte på om det var til salgs. Eller ikke den, men om vi solgte sånne. Ja. Nei. Men vi har lagt ut en oppskrift, har vi ikke det? På hvordan du kan bygge. Den ligger vel ikke ute enda, men vi kommer nok til å legge ut teknisk beskrivelse, sånn at hvis folk har lyst, så kan de lage en miniversjon hjemme, for eksempel, eller den type ting. Da. Ja, det oppfordrer jo folk til å gjøre, og det er mye inspirasjon å hente i det hotellet. Hver enkelt modul i seg selv er jo et mini-insekthotell, så om man skulle prøve seg på noe så fancy som å lage kameramodul, eller om man bare vil ha en kasse på veggen med huller som blir bebodd, så finner man inspirasjon på hotellet. Halvar, hva er det du håper å få ut av dette? Fordi det ene er liksom å bidra på en eller annen måte til å redde insektene, eller finne ut av hvordan de kan få et bedre liv. Det andre er jo teknologien i det, for å vise hvordan teknologien kan hjelpe. Men deg som forsker, hva er det du drømmer om her? Jeg skal begynne med å være litt sånn nøktern og depressiv her. Jeg tror ikke vi redder verden ved å sette opp insekthoteller. Og det er blant annet fordi insekthoteller hjelper ikke så veldig mange arter av det enorme mangfold av insekter vi har, og det enorme mangfold av trua insekter, så utgjør de som bruker insekthoteller bare en bitte liten del. Men det er et bidrag til at insekter kan bruke bymiljøet i større grad enn det de kan i et helt striglet og ikke tilrettelagt miljø. Og det jeg ser på som kanskje det aller største bidraget insekthoteller har hatt de siste 10-15 årene hvor det har eksistert, det er at de har gjort folk mer positive til insekter, og åpnet øynene for folk for viktigheten av insekter, og gjort mennesker stemt for å tilrettelegge for insekter hjemme hos seg, i stedet for bare å prøve å utelukke dem fra hagen sin og huset sitt. Så hadde man gått i en hageforretning for 20 år siden, så hadde du bare funnet insektkverk. Nå finner du både insektkverk og insekthoteller. Det er jo faktisk en liten forbedring, ja. Men de insektshotellene du får kjøpt i hagebutikker, og sånn, er de egentlig noe TESS? Det varierer. Noen av de er TESS, og noen av de er relativt ubrukelige. Det er viktig å vite hva insektene vil ha. De vil ha huller. Lange, tynne huller i strå eller lagd med drill. Og i ulike diametre, i ulike dybder, men ikke alt for breie og ikke alt for grunne. Og mange av de hotellene man får kjøpt, det er tull som er en centimeter bredt og 4 centimeter dypt. Du kan stikke fingeren inn og nå bakveggen, ingen insekter vil lage etter det her der. Altså er det gjerne fylt med bark og kongler, som ikke har noen funksjon overhodet, annet enn at det ser veldig pent ut. Ser bra ut. Ja. Så. Så vi anbefaler ikke det da? Man må i hvert fall se an hotell og se om det faktisk duger eller ikke. Har det mange huller og lange huller og mange diametre, så er det et bra hotell. Lars, hele verden snakker jo om maskinlæring og kunstig intelligens og alt det her. Hva tenker du, liksom, for nå kommer det jo inn data, vi har begynt å høste data. Hva er det vi kan bruke den teknologien til for å få mer kunnskap? I første omgang så er det enkle ting, og det er jo å se mønster i tall, altså samle mange tall, så vil du se hvordan tallene samspiller, og om du kan forutsi at hvis den ene kurven så går opp, så går den andre ned, for eksempel. Det er jo kanskje vanskelig å kalle det maskinlæring, men det er en ren statistikkoppgave. Og så er det jo alltid spørsmål om hvor mye forskjellige typer data vi klarer å samle sammen, og volumet av det.
For hvis du skal begynne å bruke nettopp maskinlæring og AI og en del sånt, så handler det om at du skal trene modellene. Du skal fôre dem med alle disse mønsterne til så tilstrekkelig stort volum, at du kan begynne å stille spørsmål om andre ting og få andre svar. Og det er jo i ren talldata kanskje enklere enn sånn som vi kanskje håper på, da, at vi kan begynne å se på bildedata. Jeg tror jo ikke at vi kan begynne å bygge maskinlæringsmodeller med de bildedataene vi får tilgjengelig her nå. Det tror jeg rett og slett at tallunderlaget blir for lite, men så er jo da spørsmålet om hva slags annen tallgrunnlag vi kan hente fra en annen sted da, for å bygge modeller. Men jeg, i prinsipp så er jo, handler det jo om at hvis du skal bygge gode modeller, så må du ha nok data til å lage mønster. Og da tror jeg egentlig vi må bare oppfordre alle andre også til å gjøre tilsvarende ting og finne en konvensjonell måte å dele data på. Datadeling er helt essensielt for at vi skal kunne bygge gode modeller. Hva tenker du om disse dataene som du sier? Hva skal du bruke de til? Noe av det jeg ønsker med det hotellet er jo å lære mer om det som skjer inni. Dette er jo en unik mulighet til å faktisk få et innblikk i det hemmelige livet til insektene. Og dette er jo en drøm jeg har gått med i ganske mange år, før Athea tok kontakt og foreslå at vi skulle realisere drømmen. Mm. Så jeg er meget takknemlig sånn sett. Jeg tenkte vi må jo på et eller annet vis få stappet et kamera inn i et hotell. Se real-time hva som foregår inn i hullene. Men det er liksom, jeg tenkte speilrefleks, hvordan hele verden skal få plass til det, hvordan skal man få sikre det, så ikke noen bare stikker av med det også. Men, da er vi inne på litt mer sånn kvalitativ analyse, ikke sant? Fordi at da, hvis det begynner å skje noe i disse reirhullene, så får vi kjempefin videomateriale fra disse scenene og det livet som utspiller seg. Utformingen og utviklingen av larvene og puppene, og så videre med potensielle snyltere som kommer inn og har kontinuerlig overvåking på det, vil gi oss ikke minst altså en kvalitativt godt studium, da, uten å begynne å legge maskinlæring på toppen av det. Mm. Nei, man kan, jeg ser for meg at du kan få til maskinlæring her også, det for eksempel artsgjenkjennelse ut fra bilder, men der trenger man jo da, man må på en måte gå den gamle veien først. Vi må ta opptakene, og så må noen, og det blir vel antakelig som jeg da, finne ut på den gamle måten hvilken art det er vi har filmet, sånn at vi kan feste et navn til alle de filmklippene, og så kan de klippene da brukes til å automatisk kjenne igjen andre arter fra andre klipper andre steder, eller senere i vårt hotell. Og her tror jeg vi kan samarbeide med mange andre steder også, for det finnes jo mange kilder for godt bildemateriale rundt de forskjellige artene og sånn. Så jeg er bare litt ukjent med hva slags type modeller som allerede finnes, om det er noe som må begynne å bygges. Men som du hører her, vi har jo egentlig vært veldig praktisk orientert med hvordan vi skal få dette til å virke, og så er jobben nå fremover å begynne å være kreativ med hva vi kan bruke av eksterne og interne kilder til å bygge verdi på det. Vi begynner å nærme oss slutten. Hvis vi kunne tatt en runde på, liksom, hva er det neste? Er det noe neste her? Hva gjør vi nå videre? For nå er jo, alle kan jo se det i Botanisk hage, og så finnes det jo en nettside på Naturhistorisk museum. Men stopper det der? Vi har en del jobb igjen på hotellet før det er helt opp og går sånn som vi ønsker det. Nå har vi 7 kameraer i det. Vi ønsker egentlig flere kameraer enn det også, for å få dekket alle de vinklene som er mulige i de modulene vi har. Mm. Og belysningen har vi litt grann igjen på, for bedre lys der. Hvis man går inn på nettsiden nå, så er det ikke lett å se hva som skjer i disse der platene. Man kan se det, men det er ikke lett å tolke, men det skal bli bedre ganske snart. Men så i fremtiden, altså, dette er jo det første året hotellet står oppe, og et sånt hotell har jo et innkjøringsår. Det opplevde vi med forskningshotellet vårt også, at første året så er ikke et insekt på det. Allerede der så ligger vi langt fremme, for vi har sett masse insekter på Tøyen B&B. Men det andre året så eksploderte det forskningshotellet med insekter. Så det vi har sett på hotellet nå, det er ingenting i forhold til det som kommer til å være der til neste år. Så jeg har godt håp om at det kommer dyr i disse reirplatene våre i løpet av året nå, men om det ikke kommer i år, det er jo en mulighet. Naturen går sin egen vei.
så kan vi være ganske sikre på at, at vi får noe til neste år igjen, for da kommer det til å være mye mer gjester generelt. Ja, jeg tror det viktig, sett fra et IT-perspektiv, at man skal være liksom ryddig med å legge stein på stein og bygge løsning, og så skal man ha med seg den der lille forskningsnysgjerrigheten og tålmodigheten, ikke minst. Som du sier, at det ikke sikkert at det skjer så veldig mye I år, men det ikke et, det, prosjektet det stopper ikke I år. Det etableringsår I år av teknologien, og jeg vil jo tro at det å høste data handler mer om hva vi gjør I 2024 og 2025. Så det liksom oppfordring til meg selv først og fremst, for jeg kanskje den mest utålmodige på at, at disse byene skal begynne å flytte inn der vi har videoovervåking, men også til alle andre at, at fortsett å være nysgjerrig på hva som foregår I det biohotellet for her skal det foregå ting under utvikling I mange år Så vi vil jo se litt på om vi kan som Lars sa, om vi kan være litt kreative og få inn litt andre type sensor og kanskje detektere andre ting som vi ikke har tenkt på Så egentlig oppfordringen til lytterne her å besøke Botanisk Hage hvis man bor I nærheten, eller sjekke ut nettsiden. For der det mye snack, så mye å lære. Det gjør vi. Håvard, Bjørn og Lars, tusen takk for at dere kunne komme, og tusen takk til deg som har lyttet på. Du har nå lyttet til Teknologi og mennesker, laget av Atea og Oslo Business Forum. Liker du podcasten, setter vi stor pris på om de gir oss noen stjerner. Og tips gjerne en venn om podcasten.